Jeg lider av en avhengighet som jeg ikke klarer å slutte med. I hjerte og hjerne så vil jeg så gjerne, men når livet leves så klarer jeg ikke å unngå det. Min avhengighet er min livsstil. Jeg klarer ikke å leve bærekraftig. Jeg trenger faktisk hjelp. For mitt forbruk blir mine barnebarns forbannelse. Mitt jag etter mer gir meg en vag følelse av at en dag vil andre betale i dyre lag. Mitt levesett gjør andre til sidesett. Jeg ønsker ikke å være en som bruker opp jorden, men jeg vet at om alle hadde levd som meg, så ville ikke den fremtidige verden hatt plass til deg. I fjor varslet FNs klimapanel kode rød for menneskeheten. Generalsekretæren uttalte at bevisene er uomtvistelige. Klimagassutslipp kveler planeten vår og setter milliarder av mennesker i umiddelbar fare. Panelets forskning viser at vi står overfor en katastrofal global oppvarming, og at det haster å gjøre noe. For å nå klimamålet i Parisavtalen må hvert menneske i snitt slippe ut 2,5 tonn CO2 årlig innen 2030. Det høres jo sykt mye ut, og det er jo faktisk det, men verdens gjennomsnittet nå er 4,5 tonn per person. Og en gjennomsnittlig nordmann som jeg selv slipper ut mer enn 7,5 tonn årlig. Bare det å fly fra Norge til Spania tur i tur får oss ca. 1 tonn CO2-utslipp per passasjer. Jeg må derfor ta inn over meg nødvendigheten av store endringer for å bekjempe denne krisen. For jeg vil ikke gi opp, lukke øynene og late som at mitt utslipp ikke har noe å si. Derfor så ber jeg om hjelp fra våre folkevalgte politikere. Hjelp meg med å avruses fra å være klimagris til å bli klimavis. Sett i kraft noen bestemmelser, sånn som under koronapandemien, som stopper meg fra måten jeg lever på. For jeg klarer ikke å regulere det nok selv. Men jeg tror at mindre er mer. At livet blir roligere av å være rimeligere. At livsglede heller kommer av gode relasjoner enn av ting. Og at opplevelser blir store av hvem de deles med, og ikke hvor man er. Kanskje vi må begynne å låne vaffeljernet fra naboen. Kanskje det blir konkurranse i å ha klær og iPhone lengst. Kanskje det blir status av flydd minst. Kanskje vi må begynne å boykotte ting som er pakket inn i plast. Vi må i hvert fall tilbake igjen til at ikke vi kan oppleve alt. Vi kan heller oppleve mer av hverandre og naturen omkring oss. Det er ikke enkelt å leve enkelt, men det er det den fremtidige verden krever av oss. Så hjelp meg.